Kom inn. Klar. Her bor jeg I kjelleren, rett og slett, til mor og far. Noen samler på startnummer, jeg samler på akkreditering. For det her jo meg fra Vikersund I 2012. Småling der I gamle dager. Caps av den norske mustasjeforeningen. Så den får også henge opp og vise sin pryd. Familien kommer på besøk iblant, så da sover jeg I min faste seng, og så har pappa sin faste seng. Så det I all hovedsak derfor jeg har to senger her. Barten min synes jeg det går ganske bra med, faktisk. Den har fått vokse godt nå I sommer, så... Ja, nå har jeg sørget for at man ikke går tom. Hva det du har helt øverste høyre der, egentlig? Det her?